Hurra for deg som fyller ditt år, og deg vil vi gratulere. Hei, alle i ring omkring deg, vi står og ser når vi vil marsjere. Hei, bukken ikke deg og snu oss omkring, danse for deg med hopp og sprett og spill. Ønsker deg og hjerte alle gode ting, men si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Gratulere med dagen, Jenny! Det er veldig sykt, da. Men jeg føler liksom, det er kjemperart at man er 18. Ja, da er man som voksen. Jeg føler vi fortsatt er 16 hele gjengen. Hun er veldig søt, da. Du er veldig søt, Jenny. Vi er veldig, veldig glad i deg, Jenny. Vi hater å bli filmet. Spesielt synge på film. Og høre stemmene våre og synge på film. Og nå gjør vi alt sammen. Og nå gjør vi alt sammen. Og nå gjør vi alt sammen. Men for deg! For deg! Bare deg. Woohoo! Bare deg, fordi vi er så glad i deg. Det er ikke så langt. Hæ? Nei, jo, du er veldig... Du er veldig... glad, og snill, og hyggelig, og... Ja, hun er kjempepositiv. Hun er liksom ikke så negativ. Og til og med når du er sur, sånn er det i offentligheten, da. Så ler du og smiler, og... Ikke alltid. Når da? Ja, ja. Slang armbåndet. Ja, men du, på en del, det er i offentligheten. Har du kanskje merket det? I offentligheten så er hun bare positiv, uansett hvor sur hun er, så er hun bare positiv og snill og grei. Og smiler, og får andre godt humør. Du er jo veldig voksen og ansvarsfull også, da. I tillegg til å være morsom og barnslig og... Ha litt av alt. Ha litt av alt, ja. Selv om du ikke tror det, så er du veldig populær med kuttene. Ja, du er det. Ja, og det er jo bare på grunn av personligheten din. På grunn av den kjempebra personligheten din. Mm. Du er ganske pen også, da. Ja, du er veldig kul. Du er veldig kul. Og litt rar av og til. Og veldig søt. Veldig søt. Og pen. Og veldig pen. Snill. Som sa, vi sa jo at mange gutter liker deg fordi du har fin personlighet, men du er jo også veldig pen. Ja. Men i skolen så er du også veldig flink. Det er du. Du får jo bare bra karakterer. Og... Så du kan jo bli hva du vil i livet. Nerdy, nerdy. Og du er litt mer normal enn meg. Det er også veldig bra. Vel. Jo. Din enda talent. Flink til å synge. Ja. Hvis det blir mørkere nå, så er det bare fordi vi bytter kamera. Goals. Ja, det er bra å ha mål her i livet. Og det med mål. Jenny, hun har jo også skal ha som mål å bli flink på kjøkkenet. Det er å se hvordan det går. Du undervurderer litt deg selv, for du har jo alltid vært flink i heimkunnskap og... Det eneste du ikke klarer er å lage brownie. Så var det morsomt når du ødela kjelen til Grete. Men, ja, det var jo gøy da. Neida, jo da, ellers da. Ok, jeg vet det. Nei, jo. Kjønnslig. Film fra når vi overnatta hos deg. Ja. På morgenen. Ja. Har du fortsatt den? Jeg vet ikke. Det ligger på Face da. Gjør det? For alle å se. Ja. Så er det dere videoene fra hjemme hos deg, hvor Jenny hadde sånn, Jenny snakket med kjæresten din. Ja, i telefonen. Natt, for du fikk deg. Og noe annet som ligger på Face, det var jo Jenny som lagde den. Hun har bare sett flere sånne videoer. Med sånn masse bilder og sånn vennene mine. Åh, det var kjempekos. Veldig koselig. Da tenkte jeg at vi måtte gjøre noe sånn personlig tilbake. Det blir kanskje litt kleint da, i forhold til det du gjør. Men, ja, det er sant. Vi gjør vårt beste. Og det er bare for deg, husk. Det er bare for deg, ja. Ja. Oi, nå ringer jeg. Hvem er det? Det ringer. Hallo? Hei, Jenny. Nei, vi er hjemme hos meg. Hørte du Jenny nå? Men, hadde jeg? Du la på, Jenny. Jeg er sur. Du er lenge. Du må ikke bare gjøre sånn. Ja, jeg har ikke sendt det. Jeg sendte melding. Det var Jenny. Hun er litt sånn surete. Husk det, jeg skal spørre deg. Nå har du ryddet rommet ditt. Da, da. Jenny skal rydde rommet til gruppe 18. Her er vi 18 år. Sikker deg. Jeg husker første gang jeg møtte Jenny. Du var her i sånn 6. eller 5. eller noe sånt. Det var så stort da, å henge med en som gikk i B-klassen. Når du ser like A. Og så lekte vi sammen noe bombing og noe telt. Og vi bodde i dette teltet sånn at de skaffet mat og sånn. Jeg husker det var kjempestort da.
Og da vi her. Sammen. Ja. Rart. Det her i døren. Jeg har vel kjent egentlig siden første klasse, helt til nå. Var det at du ble kjent? Du gikk ikke i barnehage sammen? Nei. Og så skal vi gå i klasse sammen neste år. Alle sammen. Alle sammen. Det er litt rart. Det er sammen. Det blir veldig bra. Og da er det russetid, og vet du at du gleder deg til det? Det gjør vi også. Så Quintos tur nå til sommeren. Det er jo vi to også blitt voksne. Da er det bare lille knøttet på hjørnet der igjen. Og Helene da. Nå har vi vel bestilt? Har vi bestilt? Nei. Jo, for i dag er det mandag. Ja, jeg har jo ikke overført penger da. I dag er det ikke mandag, i dag er det fredag. Det er mandag. Å ja, det er mandag. Nå har vi bestilt, ja. Forklare. Jeg må bare overføre penger først. Herregud, du er litt treig, altså. Kall meg treig. Det er mandag, vet du. Barbe, må du klart i dag er det mandag. Det er mandag. Ja. Å, vi opplever så mye. Det er morsomt å reise sammen. Ja, og det er veldig morsomt å reise med deg. Og du sa jo en gang at det morsomste med å reise er å stille klokka. Jenny føler seg som en liten time traveler. Kan vi ikke se på litt flere sånne? Jeg skriver opp ofte litt gode sitater inn på mobilen. Det er mye som ikke har kommet ned, men det er et par ting. Det ligger en hest i veien. Jeg husker ikke når det her var. Nei, det var vist bare sånne trekanter. Jo, jo, det er en rimannskvinne. Var det ikke et sånt du sa på bussen eller noe? Ja, vi må nevne den her kommer på mobilen her, vet du. Før var det alltid 5 bak med boller på min for 20 kroner. Og vi, det var vel etter fotballtrening, hvor vi av og til gikk innom senteret. Så hadde vi kjøpt en sånn bollepose da. Og selvfølgelig så begynte vi å krangle om hvem som skulle ha den siste. Jeg vet på at det var sånn der, nei, ta den du, nei, ta den du, ikke sånn, nei, ta den du, nei, ta den du. Fordi begge er alt for snille. Ja, det var noe snille. Altså, endelig. Ja, det var sånn der, ta den du, ok, jeg tar den, ja. Klarer ikke å dele bollen i to en gang. Nei, hvorfor gjorde vi ikke det? Det er bra. Uansett, så vi krangler om det her, så bare tar du bolleposen, og så kaster penger du ut i hagen like ved deg, så løper du inn, så døren lukker seg, og jeg blir låst ut da. Så kommer en viss dame bort til meg og sier at hun fikk denne bolla i hodet. Mens du står, du er inne, du hadde fred ingen fare, men så kommer til meg og sier at du har fått bolle i hodet. Du kan få en bolle i hodet. Som jeg sa unnskyld, så kommer jeg meg inn så kjapt som mulig. Vi håper du får et barn som heter Dan, som vi kan si. Gratulerer med Dan! Men jeg vet at du synes det var veldig morsomt, for at du har jo så spesiell humor. Fantastisk bra humor. Eller, jeg ler av det. Jenny, du er ubeskrivelig. Det er så mye bra med deg, at man kan liksom ikke sette finger på det. Man sier at man må jo velge venner sin med omhu, og du har jo valgt ganske bra, da. Det vil jeg si. Så, vi vil bare avslutte med å si gratulerer med dagen. Vi er kjempeglad i deg!